Tips til å montere en pallekarm effektivt. Jeg synes det praktisk å begynne med å legge alle delene utover en rett flate, og passe på så alle beslagene vender samme vei. Dette er viktig, for etter at splinten kommet i, er det point of no return. Så det viktig at de kommer rett vei i snakket av erfaring. Nå går det raskt å sette hvert beslag inn i hverandre og slå ned splinten. Og det som kanskje er det beste med pallekarma, er at de er så enkle å flytte på og stable i høyden. Lykke til!